God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til Mikkedal. Mitt navn er Fredrik, og i dag så er vi tilbake med en ny Overwatch-video på kanalen. Og i denne videoen her skal vi ta og teste ut den splitter nye karakteren som nettopp har kommet, nemlig Doomfist. Så da tar vi bare og kjører på. Så Doomfist har jo en kanon som kommer fra anstanda. Det er nemlig en handcannon, det er på en måte en liten shotgun som gjør en god del skader. Du skal jo treffe en på hodet, og så auto-reloadet, så du trenger ikke å klikke på reload for en eneste gang. Det er også noe som kalles seismic slam. Du har også rising upcut, du har rocket punch, og du har selvfølgelig meteor strike og hand cannon. Meteor strike, det er også ulten som skal ta og bruke etterpå. Men det er en ting vi husker, det er den her uprise-greia. Da kan du være veldig nærme en person, så kan du bare smekke den rett opp lufta ved å gjøre sånn, og da smekker du han opp i lufta. Eller nå kommer ikke han opp i lufta, det er for han står stille der under et tak. Vi kan da heller prøve å teste den ut på... La oss se bort den her for eksempel. Vi kan også prøve å bruke den der segslemmen her nå ved å klikke her. Der, det var litt for langt unna. Prøv på nytt igjen, men vi slår den her opp i hvert fall verre, og så kan vi skyte den, og så dør den. Det er veldig rett å bruke. Du kan også bruke den her segslemmen. Du kan da kombinere den der upprisinga med å hoppe opp der, og så slemmen der, så blir den stønna tilbake til deg, så du kan enkelt ta og bruke kanonen og skyte den en gang. Det kan jeg også ta vise dere på den som er her. Hopp dit, sånn, sammen bort til deg, og så er bare skyte den. Så er den så død. Det er 200 HP, enkelt og greit. Og så er rock punchen, den personen digger jeg. Den er bare å charge opp og bruke. Der, herlig. Fiendene blir smekka langt unna. Skal vi se, skal jeg prøve på den her. Der blir den smekka langt ut, og nå traff den dere der da. Men den blir smekka utenfor banen, eller i veggen, eller hvor man skulle ønske, hvor man liksom kan smekke den. Ult nå fungerer rett og slett at man kan ta bare, han bare rett og går airborne, han går opp lufta, og så rett ned, bang! Sånn, nå fikk jeg noe kill på den akkurat, men, oi, skal vi se, det var veldig dårlig spilt til meg. Men det fungerer veldig, veldig bra, altså. Det gjør det. Rockpunchen er også veldig bra, og veldig mange ting recharger. Man kan også komme seg veldig lett opp til ting, hvis du bare tar oppplassninga, og så tar du og bruker stegsammen opp dit, så kommer du deg. Så ser jeg de fleste plassene. Kanskje jeg kan prøve å komme opp dit, det skal jeg få ta og prøve på nå. Så opp der nå, oppplassninga, sånn. Ja, den, herregud, han gjør det så, sier beste. Skal jeg klare å komme på andre siden da? Ja, det klarer jeg også. Se her da, selvfølgelig klarer jeg det. Ja, men støft, så kult. Da har vi egentlig hatt å se og gjort det meste med Doomfist. Vi kan ta og prøve en in-game. Det er jeg veldig, veldig spent på. Jeg har prøvd den en gang in-game, så jeg er veldig, veldig gira og spent på å se på hvordan det kommer til å gå. Så går vi på arkade. Vi prøver å komme til Doomfist Elimination. Det er sikkert noe skikkelig kule saker for å se det sånn. Det har jeg faktisk ikke prøvd for. Men vi får ta og se på hvordan det her går, så er vi snart tilbake så fort jeg har funnet en match. Ok, da er vi inne i game. Det er 6 mot 6. Vi er bare Doomfist. Det handler vel om å eliminere så mange som overhodet mulig. Se her at det er jo sånn her det fungerer. Det er jo som et lyn nesten nå. Det er jo stentøft. Ok, så da er det handler om å eliminere fiendene, så å si. Det er jeg veldig, veldig sikker på. Skal prøve å komme oss bort hit nå, så charge vi opp rockmunchen her nå. Cancel den, for det var ikke noe fienda. Oppløsninga der, og så bam, bang! Der vet du, åh, ta han, rockmunchen, charge opp, der, åh, nydelig. Vi tok en nesten her, gjør vi. Oppløsninga, der, kom igjen nå, du får noe, sånn ja, nydelig. Yes, vi tok den ut, kjempebra, vi tok ut enemy team. Herlig, veldig, veldig bra spilt. Den her kan jo faktisk være et karakter som kommer til å bli ganske mye brukt. Jeg tror ikke den her er en karakter som jeg kommer til i alle fall å bruke. Jeg er ikke sikker om jeg kommer til å passe den akkurat. Men det skal sies, veldig, veldig artig karakter å bruke, det var det. Oi, allerede, ja. Så kan jeg bare charge inn. Der, rocket punchen. Det var farlig, og det skulle jeg ikke gjøre, for han charget inn med hans rocket punch før min, eller før jeg gjorde det. Men så her, vet du, nå går det veldig, veldig hardt for oss. Nå er det 4 mot 3. Nå er det 4 mot 2. Kom igjen nå, vi klarer det her flyt. Kom igjen nå, vi kan tape det her. Det går ikke, det kan ikke gjøre det helt tatt. 2 mot 2, og her er spennende. Her er utrolig spennende. 2 mot 1, kom igjen folkens, kom igjen, jeg klarer ikke å gjøre. Jeg er sikker på det. Kom igjen nå, 1 mot 1, åh, det er spennende, det er så spennende. Kom igjen nå. Åh, bare skyten. Nei, vi tappte den runden der, herregud. Veldig, veldig bra spilt den der også, det var det. Men jeg lurer på en ting, om jeg kan ta og komme med rocket punchen min opp i lufta. For eksempel, da kan jeg ta og bruke rocket punchen sånn, der. Og det kan jeg også gjøre. Ok, spennende, da kan du gjøre nye ting, vet du. Ok, ja, men så tøft, da vet jeg, liten ny usage med han. Charging, der, sånn, der, nydelig, rocket tar den opp i været, skyten, det tok langt det, kom igjen nå, bang, der vet du smekke en til, og der døver han, herlig, oi, nå skjønner jeg, nå er det bare jeg igjen, det er bare meg igjen, Hva skal jeg gjøre? Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg hadde ikke noe som jeg kan gjøre. Det var 1 mot 5. 5 mot 1. Steike. Hadde ikke en sjans eller hvor mange dumfis som var der. Å, dæven, her ser jeg. Du må virkelig være team også, hvis ikke så er du ille ut, altså. Da er du ille ut. Bang! Ok, den der er faktisk jævlig nice. Den der kan jeg ikke ta og bruke også. Det handler om ikke. Jeg får panikk her, ass. Det gjør ikke det. Får panikk her, så tror jeg det er ille ut. Damn. Hva var det jeg gjorde der? Men det var ikke smart i det hele tatt, og det gikk ikke i det hele tatt heller. Det der var veldig dårlig spilt til meg, faktisk. Det var helt sykt da. Men, som sånn skal sies, det var veldig morsom karakter å spille. Veldig vanskelig karakter. Den lever veldig opp til sin vanskelighetsgrad. Nå er det 3 mot 1. Jeg håper virkelig ikke den glad vinner. Han her hører bare på å tulle, holder på å gjøre et eller annet, jeg vet ikke. Ok, nå er det 2 mot 1. Sånn, kom igjen, rocket punchen, nydelig. Jeg tok den bare, smekket den opp rett i kjemmeren. Og så hadde vi den. Ok, jeg tror kanskje det er førstemann til 3. Jeg vet ikke, men da er det i hvert fall den siste her nå. Kom igjen, folkens. Kom igjen nå, vi kan ikke ta opp dette her, det kan vi ikke ta og gjøre. Den her skader ikke så veldig masse, egentlig ikke så veldig vanlig som her, ja. Der, skal vi se her nå, der ble jeg tatt ut, han jeg gjorde det mye bedre enn meg. Men jeg skulle hatt så et killcam, for da kunne jeg kanskje lære meg noen nye triks også. Faktisk, men det fikk jeg heller ikke, han hadde kanskje litt mer kontroll på karakteren enn jeg hadde. Jeg føler at når jeg spiller den nye karakteren, så stresser jeg ganske masse med å prøve å få så mange komba som overhodet mulig. Men jeg gleder meg å se på hvordan her karakteren kommer til å bli brukt etter hvert. Det gleder meg, i hvert fall kanskje i competitive, kanskje noen som blir så flink med den her at de bare får masse kills eller pakka. Der, ja. Herlig. Han får det til, altså. Han får det til. Det første mål 3, og vi vant denne matchen der. Kjempebra. Vi gjorde det jo så å si veldig bra også. Vi skal ta og se på karakteren her nå. Skal vi ta og gjøre? Jeg trenger ikke å se på det der. Vi skal gå til Hero Gallery. Skal vi ta og se på Doomfist. Skal vi se om han har noen skins eller sånn. Men han har ingen skins, ingen emotes, Victor Pose, Voice Line, Sprays, Palette-intro. Han har ingenting. Ikke engang. Han er bare Heroic, og han har våpen sitt, kan gjøre til gull. Ok, ja, det er jo ganske gull egentlig før da. Men det er litt med sånn skinner her, ser jeg. Ok, ja, men det er jo så også ganske spennende. Skal vi ta og prøve en arkade? Skal vi prøve å ta Doomfist Elimination en gang til? Så får vi se om vi klarer å bruke en litt mer til litt mer sånn smartere triks. Now entering Black Forest. Ok, skal vi se waiting for players, og så starter vi vel her. Ok, da starter vi. Rett opp, vi skal rett opp og rett bort dit. Nydelig, rocket punchen kommer der. Det var klurt. Hallo, det var klurt. Bang. Nydelig, vi tok den. Damn. Det der klarte jeg ikke. Jeg fikk ut veldig mange da. Det gjorde jeg. Eller jeg fikk ikke ut mange, men jeg fikk det, og jeg klarte meg veldig godt akkurat der hvor jeg var. Men jeg var ikke bestemt på hvem jeg skulle ta, det var jeg ikke. Jeg bare så han, og så tenkte jeg bare, han der skal jeg virkelig ta. Kjempebra. Nydelig. Vi vant første matchen. Utrolig bra. Skal vi se her nå. Rocket Punchen gjør mye skade, vet du. De gjør steinmye skade, det der greiene her også. Sånn, og så er jeg veldig fort denne shotgun her. Den aksler veldig bra. Veldig bra. Der, sånn. Den der var en fin kombo, var ikke det? Det var en veldig fin kombo. Der, ja, fikk jeg ta den med Rocket Punch min, og der var det en bak meg som kan ta meg ut. Herregud, det blir veldig mye brukt i denne Rocket Punchen, ass. Det er ikke måte på heller. Uprisingen og rett ned, de skjønner meg å få teke på det. Nå tar jeg med en, og der blir eliminert. 2 mot 2. Veldig spennende, det handler om hvem som er best her nå. hvem som klarer å spille den her best. Eller så han er litt noen flaks, vi får se. Han... han der fløy langt. Da er det en mot Tomten, som står og tuller bare. Eller gjør et eller annet, jeg vet ikke. Han klarte ikke han her, altså. Det var en som sa chatten, Guster, sa det at han ville fight mot alle teamene. Mot alle sammen. Mot 6 da. Det tror jeg går, da tror jeg han døver veldig, veldig fort. Der, smekket han rett ut. Å, stemmer, det stemmer. Vi fikk det ut, kjempebra. Ja da, vi vant matchen her også, og da faktisk var jeg i live. Helt utrolig at ikke det var, altså. Men vi faktisk tok ut en spiller også. Kjempebra, vi har 3 Nation, sikkert en assist igjen, men ellers har vi dratt 3 stykker. Så utrolig artig. Jeg gleder meg virkelig til å gi en liten sånn overview til dere på hva jeg synes om karakteren her egentlig til slutt. Der, sånn. Å, fikk jeg ikke å smekke han? Jeg fikk ikke til å smekke han. Vekk liksom. Åh, der skal jeg komme opp og vekk, men jeg klarte det i tide. Klarte dessverre ikke det i tide. Og nå det ene igjen, det er tilbake til Guster som vil ta ut alle sammen. Og... Oi. Han her skjønner som kan det ganske bra da. Utenom den der, man fikk 2 stykker. Det var veldig, veldig bra. Han gjorde det faktisk så... Han gjorde det veldig, veldig bra. Gjorde han faktisk. Han spilt... Ikke kortene, og så livet han. Han spilt sine abilities veldig, veldig bra der. Han visste på hva han skulle gjøre når folk gjorde litt om natten. Han raget bare ikke inn, for å si det sånn. Han visste hva han skulle gjøre. Sånn, skal vi se her da. Kjempebra, fikk ut han. Nylig, 2 kills. Var det nesten 3 kristaller? Kjempebra, og fikk den ut. Vant vi den der. Den siste matchen her, så gjorde jeg det veldig, veldig bra. Jeg gjorde det faktisk utrolig bra på den siste matchen her også. Det var helt sykt. Fikk jeg kanskje match of the game også, skal du si. Fikk jeg play of the game, det gjorde jeg heller ikke. Men jeg gjorde det veldig, veldig bra den siste der. Gjorde jeg, men jeg er veldig, veldig spent på å se på hva han gjorde da for å få et play of the game. Please F-none to capture the play of the game. Nei, jeg trenger det. Der fikk jeg 1 kill. Hva gjør neste her nå? Der tar han en. Sånn, så tjær det. Åja, han gjør det, ja, det er veldig smart. For når han bruker ned og ser ikke med smekspunchen, eller hva han heter, når han bare smekker ned som går tilbake, så bruker han rockerpunchen og slår dem ut, for da får han ekstra mye skade, og skyter dem. Steinbra, det er jo faktisk utrolig kult, men Doomfist er en utrolig vanskelig karakter egentlig. Jeg kan ikke helt ta innrømme til at jeg likte den så fullt så veldig bra. Kanskje hvis jeg tar og spiller mer med den og blir enda flinkere med selve karakteren og blir veldig, veldig komfortabel og vant med det han klarer, så tror jeg nok han kan bli en fullt playable, skulle jeg si på engelsk, men en fullt karakteren som jeg da kun spiller til slutt. Men alt i alt, hvis jeg skulle ha gjort den her en karnkast, så skulle jeg gjort den 4 av 6. Jeg har ikke spilt så veldig masse, men den var veldig, veldig tøff. Karakteren ser bra ut, den har fine abilities. Hvordan den kan gjøre seg mot andre karakterer som ikke er Doomfist, som for eksempel, han har jo ikke noe skjold, og han må jo opp i været, og må jo vekk, og han har ikke noe mye liv i det hele tatt, så en soldier kan lett få han ut, og... Det er ikke en måte på det, så den ikke gjør så mye skade. Men jeg håper virkelig du liker videoen. Da gjerne å klikke en tommel opp, gjerne å legge en kommentar, gjerne å abonnere på den hvis du ikke har gjort det. Så får jeg høre om det, om du liker Overwatch-videoen her. Hvis du ikke gjorde det, så ta gjerne også en kommentar på det. Så får du ta og legge meg på Snapchat, du får ta og følge meg på Instagram, så ta og like og følge seg med. Så snakkes vi i morgen med en ny video, ok? Ha det!